jeg så liksom en sånn, jeg så ikke noe spesielt, jeg var i gata, alene opp med kompisen min, og så hørte jeg litt musikk, det er fra bowlingen, og så gikk jeg ned i bowlingen, og så var det sånn fine popcornesker, og så var det brus der, og potteskull, og da bare, jeg må bare ha i en bukse, smekke meg litt, så jeg og sang, her er party! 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 Ja, her er party!